Norske parkeringsselskaper tjener milliarder på parkeringene våre, og en stor del av beløpet kommer fra fakturagebyrer. Forbrukerrådet mener selskapene spekulerer i å gjøre det vanskelig for bilistene å forstå hva de skal gjøre for å unngå gebyrene, blant annet å laste ned apper. Mange får gebyr som langt høyere enn selve parkeringen koster. Det har blitt superenkelt å parkere. Ingen billett, kjør inn, kjør ut. Kamera fanger bilnummeret ditt, resten skjer av seg selv, ser det ut til. Eller gjør det det? Nei, det blir litt kø etter deg da, hvis du skal stå der og lese alt det med liten skrift. Ja, for hvis du ikke har den riktige appen. Du har jo så mange apper registrert, så da går vel dette av seg selv da. Hvis du ikke har registrert bilnummer og kreditkort. Det hjelper ingenting. Hvis du ikke har krysset av for skiltgjenkjenning, eller hvis du ikke startet parkeringen i appen. Ja, så kan det bli dyrt likevel. Nei, det 50 kroner i gebyr da, 20 for parkering. Ja, selv om du kan stå gratis i 2 timer og står bittelitt lenger, så kan det bli skikkelig dyrt. Ene parkeringen var på 30 kroner, den andre var på 15 kroner. Gebyrene da blir 70 kroner av stykket, så det blir 140 kroner. På en drøy uke parkerte Roger i Steinkjær 6 ganger litt lengre enn gratis tida. Det bare minutter imellom. Parkeringsavgift 240 kroner. Fakturagebyr 420 kroner. Hva synes du om denne praksisen? Litt skitten praksis. Timepark, som driver parkeringen på Steinkjær, sier de må sende ut faktura for hver eneste parkering som ikke betalt kontant eller med app, og at dette en stor kostnad. Selvfølgelig er det systemleverandører, men kanskje det aller mest på kundeservice. Et av de mest vanlige spørsmålene vi får, eller henvendelsene vi får på vår kundeservice, hvorfor har jeg fått en faktura? Ja, men du må stoppe opp og lese på automaten for å se at det koster 70 kroner hvis ikke du tar deg bryet med å laste ned appen da, for eksempel. De aller fleste har stoppet opp bilen sin når de parkerer, slik at de må ut av bilen. Det svært sjeldent du kjører rett igjennom, de som kjører rett igjennom betaler ikke uansett. De 10 største parkeringsselskapene omsatte for over 2,5 milliarder kroner i 2021. Det ingen billetter, det bare kjøre inn og kjøre ut. Forbrukerrådet får stadig flere klager på høye fakturagebyrer. De mener flere selskap spekulerer i å tjene gode penger på gebyrer. Det jeg helt overbevist om. Det er blitt såpass høyt beløp. Det er ute av kontroll. Og vi ser jo også virksomheter som i sine regnskap omtaler det her som gebyrproduksjon. Så dette her må vi inn og gjøre kraftige grep i regelverket og få dette til å opphøre. Vi ba OnePark om et intervju i denne saken, men de henviser til bransjeorganisasjon Nordpark. Altså, det er jo mange bransjer som blir kritisert for å ha høye fakturagebyr. Vi skal i hvert fall sørge for å ta et eget initiativ til å finne riktige tall for de fakturene som sendes ut fra våre medlemmer.